men det er det som er kjent til å gjøre. Det var veldig litt glid, og det ble veldig av tungen å svinge med. Så det er det. Det er vekta de som sitter, vet du. Det er samme som er her. Sitte av 30, 35, 22. Sett den her ned på en sånn. Vet du hva de sa i gjennomsnittet? Så i påska så er det hver eneste nummer to sånne skjøter. Nei, det er det. Så derfor tenker jeg på hvem som må gjette andelen våre. Skal du få det for 200 kroner, så runder jeg vel. Det var fint, men det var fint.